Altså, det å tegne bare for moro skyld, det gjør jeg aldri. Altså, bortsett fra at det jeg gjør akkurat nå, det var for moro skyld. Svein Nyhus har vært illustratør og barnebokforfatter siden 1985. Bøkene hans har blitt oversatt til flere språk, og han har høstet utmerkelser for sin helt spesielle stil. Før så var det sånn at jeg måtte tegne så veldig pirkete eller ordentlig. Men nå prøver jeg å tegne veldig fort, enkelt. Når jeg tegner med den tjukke, upresise streken, så kan jeg få det veldig nøyaktig likevel. Jeg har nemlig noe lurt på lur. Jeg skjærer det ut. Og når jeg skjærer nå, så blir det ikke slurvete i det hele tatt. Det blir ekstremt nøyaktig. Og det er fint at det både er nøyaktig og unøyaktig. Sånn er livet. Det har jeg funnet ut etter hvert. Det er derfor mange synes det er fint. Jeg tenker sånn, jeg jo altså. Jeg får så god tid til å tenke når jeg sitter og pusler sånn som jeg gjør. Sånn, nå skal du se. Her er det ekstremt skarpt, presist, nøyaktig, klart, tydelig og veldig ruskete. Jeg liker den kombinasjonen. Nå skal jeg skanne inn tegningen min, og så skal jeg fargelegge den på dataen. Dataen gjør meg ikke noe bedre, men jeg kan retusjere og fargelegge og forandre, og angre ikke minst, angre knapp. Ser du plutselig? Det blir noe helt. Jeg får en helt annen farge. Markerer jeg øyet her. Det vil egentlig sette litt lengre ut på kanten. Så det liksom flytter det. Innemellom når jeg jobber mye digitalt, så ligger den angreknappfunksjonen så i muskelhukommelsen min. At jeg føler sånn i virkeligheten at, oi, nå gjorde jeg noe dumt. Jeg brakk en blyant i virkeligheten. Nå kan jeg trykke på angreknapp. Nei, angreknapp er det ikke. Men det som er dumt med data, det blir ofte for glatt, for perfekt. Kona mi pleier å si det at man forelsker seg ikke i et vakkert lik. Altså, spor av liv, det er mye mer charmerende enn en helt perfekt glamourmodell. Det er veldig vakker, men kjedelig. Selv om Svein Nyhus sine bøker er laget for barn, er han ikke redd for å berøre vanskelige og alvorlige temaer. Fordelen med å lage for barn er jo det at, ja, dette er jo bare for barn, så da har du litt annen forventning. Og sånn er det jo med den Sinnamann-boka, at den var, den Sinnamann-boka her, den er jo, liksom, i formen så er det jo som en barnebok. Den er ganske tynn, det er relativt lite tekst, og det er store tegninger. Men den kan like gjerne bli lest av voksne. Du kan godt forklare noe som er veldig trist, eller vanskelig, eller vondt, hvis du bare gjør det på en riktig måte. Mange er redde for alvor, men det er jo faktisk fascinerende med alvor. Å snakke alvorlig med barn. Nå strekkesetter er jo kjempefint. De fleste elsker å føle seg intelligente og bli tatt på alvor. Jeg har jobbet mye med sånn collage etter hvert. Her for eksempel den katten da. Den kan jo stå på en sånn hvit bakgrunn. Men hvis jeg har papir, jeg har lagd masse sånne rare mønster og sånn. Oi, nå ble den faktisk ganske fin. Bare på grunn av bakgrunnen ble den liksom litt. Ja, det er kanskje ikke så fin, men finere, eller? Så kan jeg jo ha andre biter. Veldig gøy, synes jeg, å leke med mønster og sånn. Her var det et sånn strekepapir. Kanskje kunne, ja, den er ute i snøen, kanskje. Og så må jeg liksom tenke, jeg må egentlig ha en ramme her nå. Fordi at på trykk så blir jo ikke boka sånn, vi ser jo ikke hele verden rundt. Jeg tror jo da at jeg er født med et tegnetalent. At det ligger i kroppen min, i kjøttet mitt. At jeg er god til å se virkeligheten og gjenskape det på et flatt papir. Jeg er ikke noe fotografiapparat. Det er det andre som, altså jeg er bedre apparater nå enn det jeg er. Så jeg vil prøve å liksom gjøre det mer personlig. Sånne kvaliteter er jo også viktige. Å lage en slags ja, personlighet, originalitet. Jeg tror at kunst handler om å våge, tørre, prøve. Ikke være redd, ikke bare safe, ikke bare gjøre det trygge, men å prøve noe som jeg ikke kan. Skal jeg få litt spesielle resultater, eller kanskje enda finere, så må jeg prøve noe nytt. Det jeg risikerer er selvfølgelig at det blir mye dårligere. Men jeg liker å prøve noe nytt, å våge, tørre.